Lørdag tas 6 nye fylker ut i hotellstreik. Dette er veldig alvorlig. Blant annet rammer Stavanger, Mørekysten og fylker som sliter med oljekrise, permitteringer og oppsigelser. Fra før vet vi at Oslo-hotellene ble tatt ut i første runde. Der ligger mange av de hotellene som har inntekter som er med på å holde liv i distrikter som ikke går så bra. Derfor er dette dobbelt alvorlig. Hotell i Stavanger som fra før sier opp folk, blir nå utsatt for en streik som kan bli meget alvorlig for de ansatte. Og evnen fra Oslo-hotellene i samme kjede til å gi en hjelpende hånd gjennom utjevning, den er også ødelagt, fordi streiken allerede har tatt 2016-overskuddet der. Jeg er virkelig bekymret på vegne av alle de ansatte som blir rammet, og som vi har fortjent å beholde i reiselivsnæringen.